Hei og velkommen til min kanal Oksi kan litt om alt. I dag vi skal lage bordstabelbakels. Bordstabelbakels klassiske norske julekaker fra gamle dager og hører til de 7 slagene. Smaker helt fantastisk og enkelt å lage. Visp sammen egg, fløte og sukker. Tilsett mel og miks smør vekselvis. Elt sammen deigen og la den stå kaldt ca. 1 time. Fin mal mandler. Ta en eggehvite og visp stiv. Pisk melet etterpå i eggehviten. Bland sammen finmalte mandler og pisket eggehviten med melet. Kjevl deigen til en tynn leiv, ca. 2 mm tjukk. Skjær ut kakene. Legg på en stripe fyll langs midten av kaken. Varm opp ovnen til 175 grader og stek kakene ca. 8-10 minutter. La de avkjøles på rist. Hvis du liker videoen, sett en like under videoen. Abonner på kanalen min, Oksi kan litt om alt, og bli inspirert.